skal du være der hjemme til en fantastisk flott sommerdag, kan vi nesten si, selv om temperaturen kanskje ikke helt der. Men til Fredrikstad og til nypyntede supportere på Fredrikstad stadion, der vi straks skal kjøre i gang hjemmelaget Fredrikstad mot gjestene fra Jessheim, Ullensaker, Kisa. Og vi gikk rett ned til indre bane, der vi møtte Haitham Alesami, og så lurte vi på hvordan han så på denne kampen. Det en match hvor vi skal angripe. En match vi skal vinne, enkelt og greit. På hjemmebane mot Ullensaker, det går for 3 poeng. Kan det være farlig å undervurdere et lag som ikke har vunnet forløpig? Absolutt, absolutt. Alle hjemmekamper, hvis man undervurderer og slipper seg litt, så kan det bli farlig. Vi så det i fjor og tappte mange poeng hjemme. Men vi skal gjøre jobben i dag. Schumann Ender ligger sist etter 4 kamper. Har skårt 1 mål. Det kanskje din jobb nå å skyte Ullkisa oppover? Jeg håper jo at den kan gjøre et eller annet som gjør at vi begynner å klatre på tabellen. Det har vært litt dårlig de første kampene, men jeg føler det hadde vært litt positive tendenser etter hvert nå, så vi kommer ikke hit for å tape i hvert fall. Jeg håper vi kan ta med oss alle 3 poeng her. Og hvordan skal dere slå Fredrikstad her? Nei, det vel bare å fokusere på vårt eget spill. Vi har masse talent og X-faktor på vårt lag også, så jeg tror at vi kan skape litt problemer for Fredrikstad i dag. Ok, lykke til. Tusen takk. Ja, noe X-faktorer, sier Schuma Anene, og han vel kanskje en av de som bør kunne trylle noe opp av hatten for denne 5. runden. Den starter nemlig nå straks her i Fredrikstad. Og parallelt har vi også en annen kamp i 40. divisjon. Det lokaloppgjøret Tromsdalen mot Tromsø. Det også starter nå klokken 5. Ja, alle sammen snakket om litt undervurdering i fjor. Da røyk Fredrikstad med 3 tap og 5 uavgjort her hjemme. Tidligere så har jo dette her vært et fort for Fredrikstad. Men nå har den hatt altså en vanskelig tid, både sportslig og litt økonomisk. Og Vibelund, som årets trener, han begynner å få litt kikk på gutta sine. Men det tar tid å bygge opp etter nok et storlag her i Fredrikstad. Ja, vi skal straks få lagoppstillingene, og vi kan jo begynne med gjestene fra Jessheim. Vangen i mål med Laksdal og Kolbjørnsrud på bekkene, Kristiansen og Slemdal stoppere, Nikolaisen, Iuba, Jørstad og Mork, Daner midtbanefireren, og Bakva som da debuterer for Ullkisa i dag, ble endelig spilleklar, sammen med Anene som vi hørte nettopp. Ja, en rein 4-4-2 da, med 2 flate firere og 2 raske, gode spisser. Det kan kanskje utfordre stopperne til Fredrikstad, som Kevin Duré og Lars Grorud. Alle sammen er tilbake da fra suspensjon på venstrebekken, og Simen Raffen får fortsatt beholde høyrebekken. Holmvik, Berg og Åsheim, Dane midtbanetrioen. Dag Alexander Olsen, Steffen Nystrøm og Robert Stene framme. En offensiv 4-3-3. Og Håkon Nybelund, han legger ikke skjul på at her skal vi frem og score. Og Vidar Martinsen er jo da vraket, sitter på benken når alle sammen kom inn. Og da kunne jo da Nybelund sette Holmvik lenger frem og få mer trøkk med hans gode venstre fot. Ja, Bjørn Hansen i fokus. Her dagens hoveddommer. Med seg har han Ole Jonny Løfahl fra Tiller og Martin Opphus fra Loddefjord på sidelinjene. Og fjerdedommer Torkjell Jonsen Tredal fra Gjelleråsen. Da har vi notert og snakket om samtlige. Da det bare å ønske alle lykke til. Vi i gang. Ja, Jørstad lagt ned og hentet.
prøver å sette opp Anen tidlig på en diagonal. Har gjort tre endringer da, Tommy Berntsen. Asani ut og Slemdal inn på stoppeplass. Giæver på benken. Ihugba kommer inn der. Så det da Shorez Amali også på benken. Og inn da med debutant Kwakwa. Det bra, Stene. Får seg en liten tur der av Laksdal. Islendingen blir liggende der, Robert Stene. Ja, Ulkisa tøff i duellene. Vil gjerne markere seg med en gang. Grorud. Velger å ta det med ro. Christian Berg. Husker fra mange år i Bodø-Glimt. Ser vi Stene da, som måtte ta seg en tur ned i gresset, men opp igjen. Stene som skåret 12 mål i fjor. Som Fredrikstad veldig avhengig av. Jørstad til Mork. Ja, prøver Ulkisa å spille veldig direkte. Inn sentralt. Så en feilpasning fra Simon Raffen. I Hugga, veldig sentral nå de første minuttene. Sammen med Kwakwa. En gang en lang diagonal for å brette ut Fredrikstad. Vet at de kommer med to treere på midten og fremme. Da kan det være rom på kampene. Langt innkast. Det dårlig kommunikasjon. Ihugba. Bakma. Etter for hard på labben. Det Johan Laksdal som veldig offensiv. Ihugba ser ingenting. Kisa splitter spissen sin også. Sami opp til Stene. Dette ruller veldig bra. Olsen har veldig hurtighet. Sami nok en gang. Dagens første hjørnespark. Fra Laksdal og ut over dørlinja. Ja, Grorud på vei opp. Selvfølgelig. Sammen med Kevin Duré. Kåsheim blir vel å holde litt i returrommet. Tilbake Berg. Ja, den strålende. Bakover bare rett opp i været. Sami. Kristian presser. Kristiansen må bruke vangen av egen keeper. Stene jobber og blir belønnet med et innkast høyt oppe på banen. Vet ikke det, vangen. Ledig mot Saab. Steffen Nystrøm ser den litt sent. Ja, åpen, fin åpning på denne kampen. Begge lag ønsker å få med seg kjappest mulig angrep.
skyter den. Sami flink med mann i rygg. Det her løser Holmvik Olsen veldig bra, og så er Holmvik uoppmerksom. Ballen var jo ute, men assistentdommer ser ikke. Da fortsetter man. Det er helt greit. Kristiansen blir akkurat i det han spiller pasningen. Han ene gjør en god jobb defensivt. Vi setter så mye til han ennå. Mork. Hustad. Åsheim er aggressiv, men vinner ikke det mot ball. Ulsaker Kisa sliter med de tre høye spissene til Fredrikstad. Da er det viktig at Jørstad faller ned. Det er et soleklart frispark for Robert Stene, og det er Slemdal som får det første gule kortet. Ja, spiller sin første kamp fra start i år. Lars Ivar Slemdal, 22 år. Startet fire kamper i fjor, satt 10 på benken. Etter 7 minutter. Den der på Robert Stene. Han ene er høy. Toppe. Berg. Spiller Fredrikstad trangt. Steffen Nystrøm prøver å tråkle seg gjennom. Det er aggressive gjestene. Gir ikke ved dørene, selv om hjemmebanen heter Fredrikstad stadion. Og frispark på Bønsrud. Venstrebekken, som er like offensiv som han smakker Johan Laksdal. Her kommer Slemdal opp. Scene. Du. Kjørstad litt for hissig på Olsen. Berg kommer ned og henter sentralt, får flytta stopperne ut, og bekkene enda lenger opp. Det at man får en mye større offensiv kraft, da må pasningene være bedre enn dette, Bjørnar Holmvik. Ja, vi hører Vibelund. Det er bra posisjon, tør å utfordre. Veldig offensiv også Håkon Vibelund i tankesettet. Jobbing med de yngre talentene. Det var jo sånn de begynte i Hønefoss. Han avsluttet sin aktive karriere der. Her er det Stene som kriger mot 2-3
Ulkisa-spillere. Sju. Dene. Ja. Så er ikke han heldig. Holmvik surrer det til. Bakva. Videre den ut, for Holmvik sliter. Det er meget flott gjort av unggutten. Kom fra The Right to Dream Akademiet I Ghana, som har et samarbeid med Manchester City, som igjen har et samarbeid med Strømsgodset. Fikk ikke helt til Kwakwa og ville gjerne spille her I Utsak I Kisa. Og signert en toårskontrakt med en spillerkar denne uken. Bare 19 år. Fra samme skole eller akademi som Abu I Godse. Selv. Ikke med seg så mye meter, men du spiller den ut. Kristiansen slår lange mot Anene. Det en bra passning. Anene får dagens første sjanse, og så Masan inn der. Ah, det en meget, meget god passning, og det ikke over. Mork, får du ikke avsluttet, må ta en æresrunde. Ah, for en mulighet. Og det jo dette her som så viktig for Schumann ene. Kom fra Vålinga og hadde et år I Stabæk I fjor. Og skulle skyte Ulkisa opp og ta på tabellen. Men Masalin, han strålende og blokkerer det skuddet. Det her viser jo han ene hva han kapabel til. Duré greier ikke å henge med. Første muligheten da etter 12 minutter. Til gjestene fra Jessheim. Strøm. Berg. Jessheim. Raffen. Og stadion. Dette en fint innlegg av Al-Sami. Vangen borte på med handsken. Ja, dette bra forsøk. Bra tendens av hjemmelaget. Vangen var siste mann på den. Innlegget fra tidligere skjærtspilleren Haitham Al-Sami. Kisa legger to lave firere. Det hjørnespark nummer to for hjemmelaget. Det vel greit å få det ut fra den situasjonen alle sammen kom I. Den. Holmvik og Åsheim rett I rommet. Presis fra Fredrikstad-bekken. Fint av Sami. Det bare stående der Fredrikstad-spillerne. Og Duré her da, Vangen tar ingen sjanser. Tilbake til Masalin. Bedre med høyre fot enn venstre. Hugba
Bakma får den tilbake. Berg og Mork, som ikke helt enige etter en takling. Utenfor bildet. Ringreven Kristian Berg sjekker pille på nesa. Kvakva, veldig sentral I oppbyggingen. Enok Kvakva. Holmønsrud med høyre, og her blir det stående helt, helt alene Nikolaisen. Du har et diagonalløp og får den fra Holmønsrud. Her ser vi den. Masalit må en liten tur ut I strekkmaskinen. Ja, finske Sitskansen har holdt Fredrikstad inn I kampen. Her fortsatt diskusjon. Mellom Lars-Jørgen Mork. Ja. Ser ut som det går greit. Mork må helt ut og ta hjørnesparket. Langsdal, Kristiansen og Stemdal I bildet. To, tre hodesterke spillere. Se da om Mork greier å treffe de. Det gjør han ikke. Ser vi nok en gang. Hadde litt sånn tilfeldig på hodet til Laksdal. Så Vangen der og blokkerer skuddet fra Dag Alexander Olsen. Nytt hjørnespark. Fra Holmvik. Ja, det strålende. Det vel nytt hjørnespark. Ja. Dommer Hansen står jo godt plassert. I Huga tar på seg den. Husker han fra Sarpsborg 8. Sesonger der, etter at han dro fra Lyn. Simen Raffen på hjørneflagget. Lars Grorud. Går ikke helt fram til den. Bre slår rett I veggen. Raffen. Det herlig tunnelpassning på Mork. Og Sami. Misforståelse. Det hjemmelaget nå som inne I en god periode. Tromsø. Ja, trykker på her en av Kvakma. Grorud ligger veldig fint Ulskisa. Raffen. Ja, det en strålende passning. Og det nytt hjørnespark for Vertene. Her Håvard Åsheim. Som villig, løpsvillig.
samarbeider godt med Høyrebekk Raffen. Holvik ut og tar hjørnesparket. Det var sving. Veldig folksom foran keeper Bangen. Ja, det meget, meget bra. Den vel nesten inne. Ja. Assistentdommen markerer ikke, men her det Ihugba som står på streken. Og Vangen bommer helt. Ja, ja. Ja, det vel skåring! Nei! Det ikke mulig. Kristiansen får rydda ut. Ingen offside på Dag Alexander Olsen. Nystrøm. Det får han frispark på. Bjørstad med den på ball. Ja, se her. Den andre gjør, det andre hjørnesparket i stolpen. Og så kommer Rasmus Kristiansen og får et bein på den. Nærmere kommer du ikke for Fredrikstad. Vangen har vært heldig og dyktig. Se da, det Holmvik eller det Stene som skal teste foten? Det blir Holmvik. Åh, det så hardt! Og den går i tverliggen over. Steffen Nystrøm var det, selvfølgelig. Ja. Her buren går jo ifra hverandre. Og den blåser i tverliggen, og Vangen gæren på muren. Steffen Nystrøm som har ett mål så langt. Ja, Tommy Berntsen. Litt urolig bør du være etter at laget ditt har de begynte bra i denne kampen. Gjørstad får frispark. Åsheim som litt randet på. Sentralt, når man spiller det systemet, sånn som Ihugba. Det var jo mye av det også i Sarpsborg, 0-8. Her bryter Duré foran, Stene finner Åsheim. Kraften kommer. Innlegget, Olsen, Vangen ut med handskene, og det offside på Dag Alexander Olsen. En gang bra grep av hjemmelaget. Da Alexander Olsen som var i Tottenham før han dro til Valencia. Hadde en fantastisk karriere, ung gutten. Men plaget av skader, både akilles og korsbånd i kne. Har måttet drive mye rehabilitering. Den var jo like rask som Aaron Lenn i Tottenham. Og her på Balasami. Også det feilpassning til Mork. Sami rydder den opp igjen. Fra det ene gjennomløpet han hadde. Åh, se på den luka på Mork. Fra Alesami. Der stoppet det i Stanley Hugba.
Men en fantastisk detalj av Fredrikstads venstre benk. Stene. Ja, Gurstad jobber godt. Så prater han dårlig i bakre firer, og assistentdommer markerer at det frispark mot Robert Stene. Kolbjørnsrud og Kristiansen som ikke helt blir enig. Kisa bruker tid. Alexander Vangen venter på Anene som flytter seg over. Mot Simen Raffen og Lars Grorud. Ser ikke Hansen av fordelen. Ja, veldig energisk Håvard Åsheim. Han er 19 år. Rolsøy gutt. Stendal så han den. For å hente, så er han upresis med touchen. Nikolaisen som kommer og blir tatt. Det er et gult kort på Simen Raffen. Nei, det er Holmvik som får det. Ja, kampens andre. Protester fra Holmvik på den. Der kommer Massalin ut. Var den. Så kunne være med på den fra Nystrøm. Ser den. Bare innkast. Bibelund. Han er fortsatt rolig. Ja, kampen hadde definitivt gjort seg med en scoring. Pleier å endre mye på kampbildet. Nå er det blitt litt stillingskrig etter at Fredrikstad nå har hatt bra trøkk de siste 10-15 minuttene. Så har gjestene fått roet til hele ned. De har passert den første halvtimen. Her er det plass for
Kolbjørnsrud. Forstad er i støtte. Tar med seg Nikolaisen først. Så upresist fra Jørstad. Ene, finner han også. Stene. Fint gjort. Omgikk alle Sami, som i fullt fyrsprang. Går tempo veldig ned når Ulkissa blokkerer med bussen sin, oppå si. Setter ned to lave firere. I tillegg da til Kvakva, bare Anene igjen. Og Sami, satser på tillegg fra Slemdal. Ure. En fin ball til Schuma Anene. Han utfordrer Grorud nå, og det gjør han. Blir det også Kevin Duré liggende inn i 16 meter feltet. Når han løper i dere på rett og løpet der. Mens vi ser Schumann ene, her ligger Duré. Etter bare tilkallet hjelp, så har de jo Martinsen på benken. Men det skjønner jeg ikke helt hva som skjedde. Fredrikstad stopperen. Skal vi se her nå. Ja, ser ut som han får seg en skikkelig strekklignende sak i det returløpet. Det gikk ikke så fort heller. Da det kneet som har fått det. Det uvisst. Vi har Vidar Martinsen på benken. Han avventer med å varme opp. Vi ser han hvordan det går med Duré. Martinsen begynner å gjøre seg klar til å entre oppvarmingsarenaen. Så markeres det for bytte på medisinske støtteapparatet. Det betyr at Martinsen skal inn for Kevin Duré. Ja, Christian Berg har gått ned som stopper inntil videre. Ja, skuddforsøk langt utenfor mål. Den har vel ikke varmet opp betydelig, men velger å gå rett inn. Langt opp fra Masalin, utover skillelinja. Det kan hende at det var meningen for å få bytte. Ble det bare litt over halvtime nå på Kevin Duré. Inn da med Vidar Martinsen. Dårlig erstatning det. Kamper fra start i fjor, Martinsen. Det er lukket å bli 32 år. Oppkommer Slemdal. Bare 22. 10 år yngre enn Martinsen.
fra Grorud. Bakka ser etter løsning. Velger å bare dra på selv, og det ikke noe dårlig forsøk fra Ganeseren. Har et bra venstrebein. Gjør noen skuddfinter før han drar på. Vasalin må ut i strekken igjen. Ja. To bra skuddforsøk og en gjennomløpning har det vært mot finnen, som har holdt Burreint. Det burde jo både assistentdommer og fjerdedommer ha sett, når Laksdal er borti med hodet. Vi ser her sånn, og litt sunn fornuft på toppen, så forstår man vel at Holmvik lar ikke den gå ut hvis det ikke er hjørnespark. Men kampen fortsetter. Kommer Kvako nok en gang. Holmvik som blir kanskje litt irritert av den dommeravgjørelsen. Laksdal. Ja, Mork er inne. Kan Ulkisa nå få til et angrep som er bra. Masalin ute nok en gang. Det går, eller så krasjer Masalin med Truls Jørstad. Er helt uskyldig og sier sorry. Vi ser den nok en gang. Han ene opp som blir dyttet unna. Ja. Kippe Jensen. En to ganger når Masalin ble skadet. Så har finen stort sett stått det som kan stås. Et veldig solid siste skanse. Han var uheldig da mot serieåpningen mot Tromsø. Der han glepper ballen ganske enkelt. For Pirka den igjen. Tromsø tar på seg alle tre poenger igjen. Men da en sterk borteseier da, Fredrikstad. Til Sandefjord. Fortsatt mot Hødd her hjemme. Da på en tap mot Kristiansund. Nå sist. Her er Stene. Og det er soleklart. Nei, sier Hansen. Vel. Veldig, veldig dyktig, Alesami. Ser etter en løsning etter bruddet. Lenger, og så ser han ingen umiddelbare løsninger, og så velger han å ta den hjem. Fotballforståelse. Det er Grorud. Det er en for høy ball. Gunnar Holmvik.
siste fem av denne første omgangen. Det er noen store sjanser. Berg. Leisen og han ene. Fordel av ball. Nikolaisen. Lille Kolbjørnsen, hvis han rekker den. Det gjør han ikke. Etter fire kamper. Stavkysse har null før denne runden. 1-6 i målforskjell. Se da om Masalin lar seg lure i dag. Vi har han holdt holdt rent. Her er alle sammen i dokking. Mye skjer på Fredrikstads venstre side. Alle sammen i utsiden av venstre. Det er for enkel for Kolbjørnsrud. Nikolaisen. Skal bare å legge til Kevin Durés sin skade. Langsdal. Presist. For sent på den. Snapper. Bakva. Herlig. Ballkontroll, tyngdeoverføring. Bjørstad. Rett i Kristian Berg. For vondt, og det gule kortet kommer. Ja, på spiller nummer 17, Enok Kwakwa. Så ikke så innmari stygt ut med første øyekast. Skal vi se her da. Ja, kommer lenge etterpå, så det er full dekning fra dommer Hansen å gi det gule kortet til nykomlingen. Det er mer fart nå. Ja, nede får den igjen. Og så er Grorud der. Ja, fantastisk topperspill av kaptein. Tilleggstiden er satt til minimum 2 minutter. Ja, så er det lagt til minimum 2 minutter. Ja, da var da ble det 1 minutt til da på skade til Duré.
En mulighet nok en gang for gjestene Ullkisa. De har skarpe sjanser. Ingen tvil om det. Vi ser hvorfor de ligger der de ligger på tabellen før denne runden. De må sette sjansene. Her kommer Olsen. For tydelig hvor han vil spille. Inn fra Holmvik på motsatt. Over Stene og over alle. Siste overtidsminuttet. Gangen bruker tid. Her det bare å blåse den så langt som mulig, så at gjestene kan gå til pause. Vel viten om at det har gjort en god defensiv jobb. Frispark for Lars Grorud. Ingen som helst tvil om det. Christian Berg. Og Sami og Holmvik. Delsa rekker å avslutte. Berg over til Raffen. Vi får innlegget. Det gjør vi. Aro Bestene skyter via en Ullkisa-spiller, og så det offside på Åsheim. Og det tenker jeg var det siste som skjedde denne første omgangen. Ja, det var det. Målløst på Fredrikstad stadion til pause. Alle sammen rister på huet. Men det faktisk helt greit at det uavgjort. Og Fredrikstad stadion, Ullkisa har ikke gjort seg bort. De har gjort en god innsats. Og den ene i bildet hadde noen... Hadde i hvert fall en skikkelig feit sjanse med gjennomløpningen. Også har de hatt et par bra langskudd, mens hjemmelaget har hatt det meste på død ball. Her ser vi langpasningen fra Kristiansen til Anene. River seg forbi Kevin Durek med Masalin. Han gjør en meget, meget kvalifisert redning. Her Nikolaisen. Og Masalin må ut i strekk. I det hele tatt så hadde Ullkisa bra sjanser. Her den største til hjemmelaget etter hjørnespark. Via stolpen, over keepervangen. Og Kristiansen får over. Nå mangler bare en scoring. Eller to eller flere. Ingen bytter på noen av lagene. Det også 0-0 i lokaloppgjøret i Tromsø, mellom Tromsdalen og Tromsø. Bjørnar Holmvik. Alle Sami. Det var stort sett på venstresiden. Det skjedde i eller for Fredrikstad i første gang igjen. Ikke heldig med denne. 4385. Har vi også fått dagens tilskuertall. Det 4385. Begynte jo med 5000 mot Tromsø. Så gikk det litt ned mot Hødd. Etter 4-4. Nå det altså ned i 4-3. Men likevel det laget som samler flest tilskuere. Og Masalin rolig med beina og med ballen og i hodet. Og finner alle Sami. Christian Berg tar med seg Simen Raffen.
Samuel ligger breit og høyere nå. Kan legge inn, det gjør han også. Osheim. Ja, der skal det være scoring. Stene, får du kontroll? Nei, det blir Vangen. Ja. Det er... Ja. Blåser tungt der, Robert Stene. Bør vel ha vært på den. Er vel noe heldig at den går helt inn. Så er danske Kristiansen der. Og Kolbjørnsrud. Og han ene, han gir beskjed hvor han ønsker ballen. Setter opp Alessami. Ja, vi bare innkaste. Inn i midten er ingen Fredriksen-spillere. Vangen har dårlig tid. Mark får aldri kontroll på den. Stene ligger en fin tilbake til Holmvik. Sami nok en gang. Inn på første. Slemdal. Ja, her kan det skje noe. Olsen, den er ute, markerer assistentdommer. Ja, litt så krangler med dommeren på sånne ting, men det var en fin mulighet. Dag Alexander Olsen. Her da, han ene. Hva gjør du nå? Og så får du den litt foran deg, og Masalin er nede nok en gang. Ja, de er nærme nok en gang for gjestene. Det er Kvakva og han ene som skaper virkelig hodebry for Fredrikstad. Foran. Så han får ikke den med seg. Det er gjestene som har initiativet og trøkket. Ikke minst ballen. Svemdal. Kommer den bakgrunnspasningen. Den for kort denne gangen. Best, men nok en gang så rir gjestene av stormen.
Stig der, Raksdal. Den ute, mener assistentdommer. Der, og Grorud får frispark. Det Standerholen som gjør seg klar for å bytte inn. Så slår Kristian Berg det frisparket før Stene. Blir det liggende sen Ulkisa-spiller etter det skuddforsøket. Det Dag Alexander Olsen som skal ut og Standerholen inn. Et rent kantbytte. Her ser vi skuddforsøket da, og det rett I ansiktet på danske Kristiansen. Den ikke god. Fyamai. Dansken en tøffing. Rasmus Kristiansen. Her kommer bytte. Dag Alexander Olsen ut og... 19, Simen Standerholen inn. For de som gjør deres andre spillbytte, vi spiller med Dag Alexander Olsen og inn. Som Simen Standerholen. 20 år. Bytte kom inn I 54. spillbytte. Var I startelberen 21 ganger I fjor. Skåret bare, to da. Så det litt lite, lite målfall I. Standerholen. Han gjorde en fin figur mot, I cupmatchen mot Oslo Juvelene. Både han og Vestgaard. Se om han kan få til noe her da. Et bra fintereportar med oversteg og så videre. Får pipekonsert der hjemmelaget for å spille ball tilbake. Til helt tilbake til Grorud. Ja, den ballen ikke ute. Standerholen. Vi ser litt av det han kan. Stene kommer aldri på den. Kristian Berg slår rett I Ørstad. Vangen får roet til hele ned. Ja, så det meldt inn. Bytte på keeper Vangen, som sliter med skade. Vangen som skal ut altså, på Ullensaker Kisa. Og inn da med Henrik Mathias Bakke. Da får sin debut. Vi ser Standerholen nesten går seg fast. Holmvik. Alle Sami. Kisa står godt på defensivet. Kristiansen. Raffen.
Hugba ut fra Jørstad. Nå kommer bytte. Nei. Jo. Nå er bytte da på gjestene. Vangen som sliter med et eller annet. Inna med nummer 12, Henrik Mathias Bakke. Spennende å se da. Å, denne unge gutten. Han viser frem. Og for trener Berntsen. Raffen. Så er han uheldig med den. Debut Bakke. Men så ser Truls Jørstad som hadde håpet å få noe mer enn ingenting. Alle Sami. Så kommer den lange. Spiller Berg dristig. Kommer. Stander Horn. Fører Laksdal. Ikke klarert ut nå. Rett på Bakke, som gir en liten retur, men fanger den selv opp igjen. Ser vi Nystrøm, som har meget gode skuddbein. Vi så jo venstrefoten før pause. Nå ser vi høyre. Jørstad bare banker den høyt og lang. Han ene går tøft i så har vi en bil som må flyttes. Den faktisk spennende flere biler inne. Det en Toyota med regnummer AR90124. Nå en Toyota AR90124. Den må flyttes. Lindbart. Gjør et nytt bytte. Håvard Åsheim som skal ut og inn med Adara Mola.
Herlig gjort igjen av alle Sami. Grorud. Ja, det ikke det første gangen at Fredrikstad vil oppleve to veldig lave firere. Hjørstad meget dyktig til å holde laget sitt samlet. Raffen gjør det bra. Nystrøm. Berg. Sanderhorn. Så tur Nystrøm og Sanderhorn kommer i på et vekkspill. Han ene. Fredrikstad sitt kast. Fantastisk igjen av Fredrikstads venstre bekk. Det Åsheim som får avslutta, men via et ullkisa bein. Berg. Her. Og det et meget bra skudd av Grorud. Nytt hjørnespark. Nå har hjemmelaget lagt på giret. Men langskuddet til Grorud hadde kanskje fortjent en bedre skjebne. Den hadde retning mot det lengste kryss. Martinsen. Så er veldig bra. Samme med den passningen. Stene. Fyrer litt i veien på hverandre. Alle Sami. Sanderhorn. Får det ball, sier dommer Hansen. Han ene har en lang vei frem. Et greit forsøk fra Anene, men passningen blir litt dårlig. Ser Grorud på langskuddet. Ja, men hadde fin retning. Kampveien viser seg frem. Åsheim har gjort en god jobb. Adramola inn. Bytte går etter 66 minutters spill. Adramola. Holmvik. Stamboren. Bakkerste.
Rikke til Stene. Blir sperret inne. Minner om kåringen av dagens FFK, hvor det kan vinne to billetter på restaurantplass til neste. Ja, fortsatt tid å gjøre det på for begge lag. Fotballs 17. mai, spilles da 16. mai mot Saken Kisa har i hvert fall kommet ned her for å stenge kassa. Og ta vare på de mulighetene som de får. Bakma. Stene til Simen Raffen. Bakkerste. Det er dytting av Stene. Ingenting, sier dommer Bjørn Hansen. Og så er det han ene da, mot Vidar Martinsen, som også har fart i beina. Han ene kommer seg forbi. Det blir skjermet av Vidar Martinsen. Da er det utspill fra Masalin. Ja, fin detalj av Lars-Jørgen Mork. Så får gjestene et hjørnespark. Velger å ta ned tempo, bruke tid og ikke minst servere et godt hjørnespark. Opp med Slemdal og dansker Kristiansen. Skulder mot skulder. Adramola og Kakva. Så er det bytte da på Ullensaker Kisa. Ut med Magnus Nikolaisen og inn med Markus Furseth. Spillbytte Ullensaker Kisa. Vi spiller med 24 Magnus Nikolaisen og inn spiller med 6 Markus Furseth. Bytte kommer inn i 70. spillbytte. Som har sin bakgrunn fra Lillestrøm. Signert med Ulkisa i mars i år. Konsert. Vi har fått tilløp til når Holmvik spiller tilbake til Martinsen. Ja, dere kan sikkert høre det selv. Dette her er ikke populært på Fredrikstad stadion. Stene flikker til Standrolen som er i offside. Jeg tror det var Stene som kom fra offside. Det kan ta 20 minutter igjen.
Fortsatt 0-0. Forlige ball. Furseth får ikke med seg den. Som ikke er å holde innenfor. Nystrøm som har erfaring i tippeliga fra både Godse og Tromsø. Skjedd. Spiller trangt som vi sier nå, men får løst opp her med Mork. Passningen fram til den ene går aldri fram. Så en herlig finte fra Alesami. Foreløpig min banens beste. Alesami nok en gang. Og den passningen blir litt for løs. Mork fanger den. Motsatt ligger han ene mot Grorud. Kaptein. Er det sterkeste i duell. Vanskelig fra Berg. Her kommer Sander Ålen, snapper den. Går hele veien. Sander Ålen. Stendal banker den til innkast. Steffen Nystrøm, og det går via et bein som har gul farge. Og til et nytt hjørnespark. Ser vi nok en gang. Det Adramola som bare lar den gå. Legger den til Nystrøm. Og så går den via en Lulekisa-spiller, og det ved Ihugba. Hjørnesparket kommer. Blir for lavt nok en gang. Det har vært noen av de. Ja, et kvarter igjen, og målløst fortsatt, tro det eller ei. Det handler om å score mål. Nå begynner Ulkissa å slurve på egen zone. Ja, dette bra ball til Holmvik, som blir bare dyttet unna. Skulder mot skulder. Og nå åpner det seg. Store avstander. Se da om... Gjestene greier å ha det, den strukturen i samtlige 90 minutter. De har vært dyktige. Steffen Nystrøm. Ingen like mange Fredrikstad-spillere inne i midten. Adramola da. Motsatt ligger Stanerholen. Har vært bedre enn Olsen, som han ble byttet med. Skal vi se da. Laksdal som gir Holmvik en liten dytt. Ja, man kan alltid diskutere. Men Hansen velger å holde fløtta i lomma. Nytt hjørnespark for gjestene høyre nå. Ikke for gjestene, men for hjemmelaget. Bakke viser seg fram.
ønsker team Asselin, og det skal være nødvendig. Fint tatt ned av spissen til Ulkisa. Akva, Dramola. Mye plass for Standerhorn som kommer, og ubalanse I Ulkisa. Skuddfinte, Standerhorn, så blir det ikke så god avslutning på den. Dramatisk ut Onani. En frispark for Berg jo greit. Slenda bare banker den opp I lufta. Martinsen. Ball mot Nystrøm. Han ene får den I midtsonen og har med seg Kvakva som får den. Får avslutningen. Alessami nok en gang nede. Rubbe Stene. Her kommer Bakke ut. Ja. Fint av Grorud. Her definitivt åpnet seg. Og hjørnespark for Fredrikstad. Se da om gjestene skal gjøre et nytt bytte. Adramola. På bakkerste Martinsen. Gjørstad gjør en god defensiv jobb. Her Kvakva som skal ut og inn med Amadi. Sjåres Amadi. Et rent offensivt bytte. Tid Kvakva og provoserer dommer Hansen litt rann. Sal gutten Sjåres Amadi som var inne om morgenen. Han I Ullensaker Kisa. Så vi ser da om han kan utrette nå. Får stokka beina. Simen Ravn. Der det veldig få Fredrikstad-spillere. Bare Robert Stene som inne sentralt. Så ikke Nystrøm heldig. Sjåre Shamadi. Mark. Rett I Grorud. Grorud tar ansvar her nå. Ja.
In offside. Rett I blokka nok en gang fra Sander Horn. Adrian Ola. Raffen. Over Stene. Nystrøm. Den blir for enkel for Bakke. Arena I Tromsdalen mot ledende Tromsø. Så skal jo jo neste runde allerede 4. mai. Fredrikstad skal opp I Finnmarkshallen og møte Alta, mens Ullensaker Kisa får besøk av Mjøndalen. Så det cuprunde da den 7. mai. Fredrikstad skal møte Follo borte. Og Ullenkisa skal møte Gjøvik-Lyn hjemme. Nå slurver Fredrikstad også. I hubba. Så Grorud. 5-6 minutter å gjøre det på for lagene. Han ene. Strøm ser ikke spretten. Gjørstad. Ja, se her da. Det Ullkisa som har mest på fare med på slutten. Når. Oppstall. Oppstallen får ikke med seg den, og Ullkisa tar tilbake ballen. Sjåres. Gjestene bygger opp fint her, og Masarin fanger den. Vi går inn I de siste 5 minuttene. Holmvik slurvete I hubba, tar med seg den. Han ene ligger I offside. Nå det mange slitne bein der ute. Som sliter. Ullensaker Kisa har gjort en meget god defensiv jobb I dag.
kom ned her for å ta minst ett poeng. Det ser dem ut til å kunne greie. Men derfra å få noen velfortjente trepoengere, det et lite stykke. Da må de sette sjansene sine. Den ene virker sliten. Slurver i mottakene. Samme med Kristian Berg. Frispark for Simen Raffen. Så det Issi. Ja, her Steffen Nystrøm for det gule. Det samme gjør Truls Gjørstad. Da har blitt noe sitt gult kort til Isaks-Isaks-spill nummer 8, Truls Gjørstad, og Fred Isaks-spill nummer 9, Steffen Nystrøm. Begge kort er i det 88. spillet. Ja, skal vi se nok en gang på situasjonen. Her får Simen Raffen frispark, og så reagerer Steffen Nystrøm på at Kolbjørnsrud står nærme ballen. Så kommer Truls Gjørstad som kaptein involvert. Og her da, og Steffen Nystrøm får en alletiders mulighet når Bakke langt ut og bokser. Ja, der må du være sikker, Bakke. Her kommer du ut, og rett i beina på spilleren som akkurat fikk det gule kortet. Siste ordinære spilleminutt. Og det skal det ha vært lagt til noe på alle byttene. Alle sami. Ser Adaramola. Gunnar. Så går han seg fast i Hugba. Mork har mye plass. Fortsatt fart i beina. Han ene. Ja, prøver å tverrvende, men får ikke med seg kroppen på den. Stene ned og henter. Til Steffen Nystrøm. Simen Raff. I Furseth. Tilleggstiden satt til minimum 3 minutter. Ja, 3 minutter lagt til. På grunn av byttene. Og ikke minst skaden da til Vangen. Selv om det ikke ble noe stopp i spillet. Adaramola slurver veldig med den passningen. Tida går. Ulkisa ligger bare og venter. Spiller rundt med Ravn til standerolen, til Raffen, upresist. Ja, får et hjørnespark Fredrikstad. Det kan være det som skal til, inn fra Holvik i hvert fall. Og Vibelund aner og øyner et lite håp om 2 poeng ekstra. Og ikke bare ett som det ligger an til nå. Vi husker første omgang store mulighet for Fredrikstad. Det her bra, og så går den dessverre over tverliggeren. Ja, synd for Holmvik og Fredrikstad. Og Bakke bruker selvfølgelig god tid. Og tida renner ut for Håkon Vibelund og hans lag, mens gjestene fra Jessheim kan smile litt i barten. Det samme med, eller sammen med Tommy Berntsen. Har gjort en meget god defensiv kamp. Det jo noe Tommy Berntsen kan. Så det godt forsvarsarbeid. Det har vært en bauta i både Lillestrøm og i Lyn i mange år, og fikk også
Et opphold I Eintracht Frankfurt, men der var han mye skadet. Her kommer Mork da. Skal vi se om det gjestene som får den siste muligheten. Mork. Alesami ligger og blokkerer. Mork tar med seg den selv, og så han uheldig med avslutningen. Ja, nå det ikke mye guff igjen I beina ute på Fredrikstad stadion. Det har vært løpt mye. Ja, og her på Fredrikstad stadion så blir det nå ikke noe ny kamp for, eller på stadion for 16. mai, der Nest Sotra fra Bergen kommer. Skal altså ha tre borteoppgjør da, to I serie og en I køppen. Og Holmvik spiller nok en gang hjemover. Og tida renner ut for Fredrikstad, og den renner så fort at Bjørn Hansen blåser av, og Robert Stener skjønner ingenting om hvorfor ikke vi greier å vinne denne kampen. Men det endte altså målløst på Fredrikstad stadion. Greide ikke å score mot Kristiansund sist. Greide ikke å score her nå. Altså to kamper uten scoring. Det ikke bra for en gammel aristokrat som Fredrikstad, som har høyere målsetting enn å ligge midt på tabellen I første divisjon. Men gutta fra Jessheim og Ulkisa har gjort jobben. Fikk også med oss handshake for Pies. Skal straks få høydepunktet da fra den andre gangen, mens vi ser Vidar Martinsen som erstattet av Kevin Duré allerede til 35 minutter. Og han og Jan Tore Opphaug skjønner mindre av det som har foregått. Ja, målløst altså på Fredrikstad stadion I dag. Mellom to lag som trengte poengene. Fredrikstad for å henge med de lagene på den øvre halvdel. Og ikke minst Ulkisa da, som trengte å komme litt opp fra bunnivået. Ja, vi kan se her da, Anene. Til Lars Grorud, og den ser utgangen der vangen. Alle Sami, Alder Amola, og så gir han den til Steffen Nystrøm. Via en Ulkisa-spiller og til hjørnespark. Det var så nærme. Ja, det var de største høydepunktene vi hadde fra andre omgangen. I tillegg til den første omgangen så ble det altså ingen skåringer her fra Fredrikstad stadion. Vi takker for følge og ønsker alle en fortsatt fin 1. mai og en god fotballkveld.
Det var det, vet du. Vil du ha først? Jeg kan starte det. Ja. Vil du bare gå helt inn til deg? Ja, egentlig. Hektisk, bare alt mulig, mann. Ja, jeg skjønner det, altså. God multitask for de fleste. Ta den bak der. Her. Ja, det vil jeg bestemme selv. Ja, det er bra, da. Her står du nærmere meg, du. 1, 2, 3, jeg er klar. Håkon Wibelum, skal vi bare si bare 0-0 hjemme mot Ullkisa? Ja, vi har vel ambisjoner om å ta mer enn ett poeng hjemme, så for oss så blir det bare 0-0 i dag. Hva var det som ikke fungerte optimalt i dag? Nei, jeg synes vi får dårlig rytme i angrepsspillet vårt, og vi blir litt for statiske, og det går litt for sakte med oss i forhold til det vi må gjøre for å åpne opp lag som legger seg bak. Samtidig så forsvarer også Ullkisa seg godt, så må vi jo se det med to øyer, eller fire øyer blir det. Men ja, nei, det er klart vi er ikke veldig fornøyd med 0-0, jeg er ikke. Så til neste match, hva skal Håkon Wibe Lunds gutter gjøre annerledes? Nei, det er vel vi må spille fortere, vi må ha mer entusiasme i spillet vårt, mer bevegelse, og så ja, spille hverandre gode. Det synes jeg ikke vi er like flinke på i dag som vi har vært tidligere. Ok, da får du hvile litt på 1. mai. Så skal vi ta med oss Tommy Berntsen også, som... Jørgen, nydelig. Og så kommer du litt ut hit. Perfekt. Nydelig. Takk skal du ha. Tommy Berntsen, årets første poeng. Det er fornøyd med det? Ja, det er klart jeg er fornøyd med det. Vi stiller et veldig ungt lag, og gutta jobber og er fantastisk. Og veldig stolt av de gutta. Og det er to mann over 25 år, så veldig, veldig god innsats. Og vi tar et fortjent poeng for leden. Det synes jeg også. Så har dere gode muligheter i første gang. Dere må kanskje sette sånne muligheter når dere møter Fredrikstad. Det bør vi gjøre. Hvis vi skal ta tre poeng, så må vi sette av de. Samtidig så blir vi spilt litt lave i andre gang, og da forsvarer vi oss veldig bra, og gutta offrer seg for hverandre, og det gleder jo et gammelt midtstopphjerte. Men dette var et steg i riktig retning for laget og for deg. Ja, det er for laget sin del, så var det fortsatt et steg videre fra Hønefoss-kampen sist, og vi er i fremgang, og fortsatt med den jobbingen her, så skal vi bli vanskelig å slå, hvertfall. Ok, lykke til videre. Tusen takk for det.